Hei, hei. I dag er det på tide å vise deg en nyere versjon av Biorhythm. Med laser. Innebygd laser. Ok, først. Først må du se på vesken vår. Altså, 20 her, 50 her, og her nede synes man ikke minst 10. Så hvis for eksempel noen står der borte, og her er laseren min, ikke sant? Og så hvis han slutter å lyse, står sånn av hun, så ser du laseren min. Ikke sant? Så skal jeg bare reloade her. Og så skal vi prøve å treffe 50 på noen gang. Så det er veldig bra. Så. Jeg skal prøve å treffe 10 på timeren. Veldig, veldig bra. Nå skal jeg nå ha en liten nerf-krig. Jeg har basen min utenfor dette rommet, så jeg bare går dit. Ok, det er bare jeg og dere. Vi snakkes.